I dag fikk Nettavisa være med på søndagstur til Sandørneset sammen med Ishavskystens friluftsråd og Norsk forbund for utviklingshemma i Tromsø og Balsfjord. Tine Marie, kan du fortelle om det her arrangementet? Ja, det her er vår første søndagstur som vi arrangerer sammen med NFU, Norsk forbund for utviklingshemmede. Så vi har tre slike i år, tre sånne søndagsturer, så dette er den første. Hvorfor valgte dere å komme hit til Sandørneset? For dette er et av de flotteste tilrettelagte friluftsområdene som vi har, som er tilrettelagt sammen med frivilligheten og kommunen. Ja, så derfor så hadde vi et stort ønske om å vise fram dette området til så mange som mulig, og ta det med eller at vi organiserer buss sånn at Tromsø-folk også får vært på Sandørneset. Ja, hvor mange er dere her nå i dag sammen? Har du oversikt? Ikke fullstendig, men jeg tipper at vi er godt over 50. Det tror jeg kanskje 60, som er fra både Tromsø og Balsfjord og Storfjord kommune. Det er så viktig at kommunene jobber for å tilrettelegge slik at alle kan komme seg ut, noe av det. Og trekke inn en NFU som også satser mer på friluftsliv. Ja, vi har en rekke med morsomme aktiviteter. De enkle friluftsaktivitetene, det å bare være her og lage bål og være i fjæra. Og så har frivillighetssentralen i Balsfjord tatt med seg en rekke leker. Det har også frivillighetssentralen i Storfjord. Så her kan man skyte med pil og bue. Man kan spille bandy. Man kan kaste ball. Og man kan leke i klatrejungelen. Så her er det masse morsomme aktiviteter for store og små. Vi ble jo forespurt av Ishavskysten å være med på det her arrangementet her. Liksom de ønsket å ha et samarbeid med Ishavskysten og NFSU, altså det foreninger for funksjonshemmede. Og så om vi kunne ville være med og kanskje ta oss av grilling. Og det snakket dere ja til? Så sa vi ja da, det er helt greit. Vi får noe dekket litt kostnader og sånn. Jeg er da leder for det som er NFU Tromsø lokallag, og NFU det står for Norsk forbund for utviklingshemmede. Så nå er vi så heldige i dag at nå har vi fått en tur hit til Storfjord. Og den er det Ishavskysten friluftsråd som har arrangert i samarbeid med oss da. Og det blir sikkert filmet, for det er mange deltakere her. Og vi er veldig glad for det, for vi er ikke forvent med at det er mange som arrangerer ting som vi kan delta på. Av sånne friluftsaktiviteter. Og hva synes dere om det her området? Nei, vi synes det her området er kjempemessig. Og det var veldig fint forberedt med leker og ballek og bueskyting. Og jeg tror det var over 20 stykker i den bussen fra Tromsø. Og det kunne vært mange flere, men neste gang så kan vi bli enda flinkere med markedsføringen i hjertet.